Ja, Tove, da det faktisk snart to uker til vi legger ut på tur. Ja. Gleder du deg? Jeg gleder meg veldig. Har du vært nordover før? Ja, har vært nordover før, men det var lite. Hvor langt var du da? Da var jeg til Nordkapp. Oi, det var jo veldig langt. Ja. Men du kommer ikke på det? Jo, jeg husker det veldig godt. Vi skal jo til Henningsvær, men vi kan ikke glemme Trøndelag heller. Hvorfor vi skal til Henningsvær, det skal vi ta på bilen oppover, rett og slett. For det en par grunner til at vi drar dit. Men vi jo trøndere, og vi kommer jo fra Trøndelag, og Melhus kommune har faktisk en del ting å by på de også. Ikke sant? Mm. I dag vi så heldige å få lov til å besøke et kunstnerpar som bor her på Ler. Det Kristin Eggen Vårvik og Arild Vårvik. Arild jo musiker. Mm. Og sammen driver med å skrive litt tekster og melodier og sånn da, har jeg hørt. Komponere også. Ja. Tusen kunstnere. Tusen kunstnere der altså. Ja. Vi gleder oss til å møte dem, og jeg vet at Arild har jo eget lydstudio. Mm. Og så har de også en datter som har blitt en, som ganske ung, vet ikke gammel du Ingrid er? Tørs vi å... Nei, vi tørs ikke det. Nei, vi for gammelt å begynne gjett. Kanskje 19. Ja, kanskje 19. Ja. Hun jo da en, i ferd med å bli en stor sangerinne. Og nå hørte det seg skikkelig gammel ut. Ja. Nå hørte det seg som var 100 år. Men det ikke så langt unna heller det. Nei. Men vi har jo nå kommet til dem, og vi skal møte dem snart. Så vi har med oss en liten sånn gave til dem da. Og det bobler, og... Egg. Egenverd på egg. Egenverd på egg, faktisk. Fra egen høne, skulle du si. Nei, ikke helt det. Nei. Fra dine høna. Ja, fra mine høna, som tusler rundt i tunet mitt. Kristin da, hadde dessverre en far, han gikk bort alt for tidlig, som var genuint interessert i biler, og spesielt Volkswagen. Han og bobla. Ja. Datteren ble interessert i annen type bobla, og faren var interessert i biler, bobla. Mm. Han jobbet jo hos Møller Bil i veldig, veldig mange år. Ble også kalt Boblekjell. Ja. Så, han laget seg et eget museum her på gården, og det skal vi få lov til å se på. Kjell? Ja. Han var en mann som var veldig glad. Ja, du kjente en Kjell. Og han var lidenskapelig opptatt av bobla og 50-tallet. 50-tallet også, ja. Jeg gleder meg til å se innom museet. Ja, og gjør det. Skal vi gå og møte ham? Ja. Hyggelig å få lov til å komme på besøk. Har du gledet deg? Ja, det er bra. Vi vet jo at dere er jo litt interessert i bobler, men vi har annen type bobler da, enn bil. Ja, jeg vet det. Og så har vi litt sånn selvverpa egg, nesten selvverpa egg. Ikke selv, nei, det heter ikke det. Nei, det heter ikke selv. Det heter hønene min. Jeg har en alkoholfri også, for jeg kjører jo, ikke sant? Så jeg er jo alltid sjåfør. Ja! Kan vi få med en gang? Vi er litt glad i bobla vi også. Skål da, ta en liten skål da. Skål. Skål. Skål på livet da. Ja. På livskunsten. Og Vi har store damer, visst det. Det er mange plasser det går til nå. Det er bare på flaska, da. Hæ? Du, vi fant jo oss noen sånn bobler og jordbær, da. You remember me when the west wind moves among the fields of barley. You can tell the sun, it is jealous.
Aril, nå har vi stengt ut alle de andre. Det er litt av et studio du har bygd det da. Jeg prøver jo å lage litt god musikk da. De musikere som har lyst til å bruke det, selvfølgelig. Ja. Er det band, lokale band, eller hvem er det som kommer hit for å spille inn låtene sine? Nei, det er uansett hvem det er for noen som tar deg imot. Sånn, i utgangspunktet så tar jeg imot alle. Så det er ikke noe begrensning av det i forhold til hverken sjanger eller musikalsk stil. Alt går. Og hvis det kommer inn for eksempel en som har lyst og som har kanskje laget en sang, så er jeg veldig opptatt av å bruke lokale musikere. Og fronte dem. Så jeg bruker lokale musikere fra Ler, og det er jo flust av dem. Altså, Ler er jo musikkbygda i Norge. Så her er jo ordentlig profesjonelle musikere, som er lett tilgjengelige for meg da, som driver studio. Og, så det er fantastisk, det er et privilegium å ha så mye bra folk rundt seg da, i bygda her. Som ble satt opp da for, ja det er snart 5 år siden, satt opp bygget her, og det er bygd veldig profesjonelt da. Og sånn det skal bygges et studio. For å nevne bare, på vei ut av det rommet her nå, så er det 7 lag med gips for å komme til neste rom da, så det er ganske lydtette rom. Jeg har jo hatt gode skussmål fra folk som vet å bygge studio, som mener at det er et bra studio, så det er ingen grunn for ikke bry at det studioet her ikke skal bli brukt. Så jeg håper jo at det kommer flere folk som ønsker å bruke studioet da. Og det går også an å leie hele studioet, så det er ikke noe problem. Fantastisk, og så fint at du har hentet tak i lokale musikere nå til vi kom hit på besøk. Ja, det er jo en ja-mentalitet blant musikerne på Ler, synes jeg da. Så det er klart at det var enkelt å spørre om litt bistand, og selvfølgelig så svarte de ja. Og de tok jo en sang på spark her som man knapt har spilt, så flinke folk da. Veldig flinke folk. Men din musikkarriere da, for det her er jo lydstudio og du produserer og sånne ting, men du har jo en del musikk selv også, og du opptrer, og kan du fortelle litt om det? Ja, det har egentlig vært ganske lite de siste tida. Jeg har liksom vært en sånn gitaristen til Ingrid, og forer rundt og spilt litt. Så har både meg og Ingrid og Kåre Andras Lund, som er for øvrig bassist i Too Far Gone, vi har jo hatt litt av en konsert da. Ellers så har det vært ganske lite musikalske utskjelser da. I den siste tida da. Men jeg klarer ikke meg uten gitaren, så den må jeg nå ta fram. Om jeg gjør det alene, så er det noe det vanskelig. Men du, Kristin, kan ikke vi skåle for livet nå? Jeg tror jeg vil skåle for livskunsten, Tave. Veldig mange tror jeg kanskje kaster én terning på livet sitt. At du kaster én terning, og så havner du kanskje på en 4, 3, 4. Men kunsten, tror jeg da, er å kaste mange terninger. For da vil du få mange 5-ere, mange 6-ere, mange 4-ere. Og du vil fortsatt ha de 1-ere og 2-ere, men de blir ikke så dominerende og så synlig. For jeg tror at hvis du har sånn fokus på det som til en hvert tid ikke er bra i livet ditt, da, for det er jo utfordringer alltid, så vil det være med å forurense de gode opplevelsene, det du på en måte setter pris på. Så det å isolere det som er veldig bra, og se på det som én terning, det har i hvert fall vært veldig viktig for meg, og derfor jeg vil skåle for det. Skåle for det. Veldig godt sagt, Kristin. Du er klok som en bok. Kristin, her er kunsten din. Kan du fortelle oss litt om det? Jeg er veldig glad i å male. Jeg har alltid vært glad i å male. Og jeg husker jeg satt oppå der. Der den sofaen står nå, og så malte jeg en, brukte sikkert, jeg skal prøve å ikke gjøre det, satt jeg og malte gården der, med vannfarger. Så, og det var, jeg husker ikke hvor gammel jeg var, kanskje 10, 12, 13, 14, der omkring. Men aller best så liker jeg å begynne med et stort lerret, som det der, når det er kvitt. Og bare klemme på farger egentlig, og så bare begynne, uten at det er noe mål og mening bak det. For å få lov til å vise frem kunsten din, er det stort sett på Facebook-siden din, eller har du noe annet sted som vi kan se det? Jeg bruker den, og deler noe
ganske mye egentlig på den. Kanskje vært litt roligere det siste året, for jeg har jo annen jobb i tillegg til at jeg maler da. For jeg jobber jo som lærer i tillegg. Så det vanskelig det der med hva man tar med seg og ikke. Det jo sånn generelt med livet, hva du har med deg. For det ikke så synlig og fremtredende det som så stor del av det. For det blir med på en måte i en slags ryggsekk som ikke du helt vet at du bærer på. Sånn er det med mye, ikke bare med malingen, men mye annet også. Formidler du det i bildene dine? Kanskje. Det er det som så vanskelig å si også da. For jeg maler jo det jeg har lyst til å male der og da. Så, men det er klart jeg blir inspirert av folk. Og av livet, og av livskunst da. Men blir jo det. Så, men har du en plan når du setter ned med et kvitt lerret, eller bare begynner du, og så kommer det av seg selv? Når jeg setter meg ned, det kommer litt an på, hvis jeg får en bestilling, så har jeg en plan. Da maler jeg, da velger jeg jo farger utifra det som jeg ønsker. Og ja, motiv og sånn også. Men aller best trives jeg med kvite lerret, og bare klem på maling, eller bruke akrylspray. Og så bare begynne med svamp og gamle kort og pensel og ja. Og så blir det til underveis. Det er det jeg liker best. Kjære Mari og Tove, jeg synes det så kult at dere gjør det her. At dere byr på dere selv, og at dere deler turen med oss. Jeg synes det kjempeartig. Og det modig også. Og det så bra at det noen som sånn. Og så kan dere på tur, og jeg har egentlig lyst til å være med. Det har dere sikkert skjønt. Jeg litt sånn godsjalu. Godsjalu? Kan ligge, vi vet ikke, bagasjerommet. Men så tenkte jeg at hvis jeg sender med et... en akvarell på turen. Og så skal dere få lov til å bestemme hva som skal skje med den. Det blir oppdrag på turen. Så for meg så har jeg ikke noe å si hva som skjer, men den får lov til å være med på tur. Gjerne så langt nord som mulig. Men det blir deres valg hva som skjer med den. Wow! Her er den. Nei. Det litt sånn, er det godt, sant? Kvena gjør mange små ting med stor kjærlighet. Wow, hva vi skal si Tove til det her? Det var jo fantastisk. Men, og den her finnes det bare en av? Og den skal vi ha med oss? Den skal, hvis dere har plass, da, det blir interessant. Ja, det blir interessant. Og hvis dere vil, det er ikke tvang. Vi, ja, så klart vi vil. Så klart vi vil. Den var helt nydelig, Kristin. Og signert... Ja, der som ikke du skal få være med gjennom dette her. Vet du, jeg ble helt målløs her nå, og litt gåshud jeg også, fra topp til tå, og litt tårer i øynene, kjenner jeg. Dette kom veldig overraskende på, Kristin. Dette er jo utrolig flott. Tusen, tusen hjertelig takk. Vi skal sørge for at på et eller annet vis så får det en bra hjem. Sånn, Tove? Jeg har trua. Har du trua? Men du, du skal få følge med på det, da. Du blir jo med oss. Du følger oss jo litt på Facebook. Og så skal du få vite hva som skjer med den. Veldig artig. Veldig artig. Åh! Du fikk sneke med. Vi skal ta det fram og vise det fram. Det er ikke jeg sagt, det er montert et lite kamera på det her, da. Kamera? Kamera, sånn at jeg får til å følge med. Neida, jeg til og med. Det blir litt sånn Big Brother-tur der. Vi skal filme hele tiden. Ja. Åpne bildøra, så bare slår det seg på automatisk. Bing! Det tror jeg blir fryktelig kjedelig for de aller, aller fleste. Men så utrolig flott! Tusen hjertelig, hjertelig takk! Det ender opp med at jeg og Tove slæss om det når vi kommer med at. Det blir catfight. Slåsinga, ja. Med hyling og riving i hår. Og, ja, det var utrolig gøy.
Tusen hjertelig. Nå har jeg lyst til å se Boblekjell sitt lille museum. Skal vi gå dit? Aril, du har noe du må vise. For så. Kan du holde inn der selv? Skal jeg holde den, ja? Ja, jeg må jo vise frem den dressen til en Kjell her. For her er det dressen som han kjøpte til konfirmasjonen sin. Og det er jo litt spesielt for at det skjer jo bryllkremmen. Den må jo selvfølgelig være med. Og så var han jo en mann. Så han hadde jo selvfølgelig med seg et cocktailblad, selvfølgelig. Jeg vet ikke om han hadde med seg på, i byen, da, men det legger noe her. Det som er litt sånn artig med denne dressen, for å illustrere eller vise hvor langt den samlemanien gikk til den Kjell, så har han tatt vare på originalinnpakninga av dressen. Der det står at han kjøpte den da. Send Olav Moen i Krambugata 13. Telefonnummer 24554. Så det er jo litt... Ja, det er veldig... Det er artig å vise frem sånne ting, da. Og så må jeg fortelle litt om det cocktailbladet, for at jeg vet at hun Astrid, hun var ikke noe sånn særlig glad i det bladet her. Så hun ville at det... Astrid var kona til en Kjell, da, svigermor. Det bladet, det skulle... Det skulle stå sånn som er det her. Ja. For da var det ingen som så på en måte at det var et cocktail. Ne. Og rett etter han død, så var jeg ganske mye inn her. Og hver gang jeg kom inn her, så var det bladet snudd seg. Det sto sånn. Og jeg snudde tilbake. Neste gang jeg kom, så var det den veien her. Og jeg kan ikke forstå at det var noen inn her som har snudd det da. Annet enn han eieren kanskje. Men det får vi nå aldri vet da. Her har vi jo en sak for åndenes makt også, vet du. Det er jo veldig bra. Nå tar vi to fluer i en smekk her. Nå reiser vi på tur og viser frem. Og så gjør vi litt casting for åndenes makt samtidig. Jeg tror at den ånden som eventuelt er her da, den er bare god. Så jeg tror ikke de har noe behov for noe utryddelse av noen ånder her. Altså, her er bare gode ånder. Så det tror ikke jeg vi trenger. Kristin, mammaen din, var hun like interessert i dette her hun som Kjell var? Nei, hun var nok ikke like interessert i bilene. Jeg tror hun var ganske oppgitt mange ganger når kjøkkenbordet var fullt av bildeler og smurning. Og ja, det tror jeg. Himla litt med vann innimellom, men hun var veldig glad i alt det folket og alle de fine menneskene som kom på besøk og som var interessert i bil. Så hun satt veldig pris på den delen av det, tror jeg. Men at hun var raus, det var hun. Og snill, absolutt. Er det noen mulighet for folk som fer langs veien å komme inn og se på museet? Det er det. Går an å ta en og ringe oss. Vi er jo... Vi har jo telefoner, så det var bare å ringe og sende melding. Og det er jo folk som er innom. Vi har jo stadig vært besøk som ønsker å se på bilen. Hvor finner dere hvem på Facebook da? Haltbrekklære. Haltbrekklære. Kjell, pappaen din, jobber han med bil? Ja, han begynte å jobbe som servicemann, mener jeg. På en bensinstasjon som var knyttet til Grendal. Og så begynte han som sjåfør, og videre som deleselger hos Grendal. Og etter hvert Møllerbil. Veldig sterkt knyttet til arbeidsplassen sin, alltid. Veldig glad i arbeidsplassen sin. Og selvfølgelig da Volkswagen og Audi. Ja.
Så han jobbet hos Møllerand hele sin yrkeskarriere, bortsett fra Grendal, som du sa? Ja. Så han jobbet helt til han førtidspensjonerte seg. Og da hadde han jo store planer om å... Det var egentlig da det begynte her i den garasjen som nok skjer nå, da. For før den tid så sto det en gammel låve her. Og den ble revet, og så bygde han opp her. Og brukte mye tid her. Og så var han utsatt for en trafikkulykke og omkom der. Det var han. 10 måneder, man mistet jo kona si, min mor, da, i kreft. Og så gikk det 10 måneder, og så skulle han kjøre meg fra en begravelse, faktisk, sammen med søstra mi. Og så krasjet han, det var så dårlig før jeg. Og lå 5 uker på sykehuset før han død, da. Men heldigvis så berget hun, søstra mi, så har hatt hun. Men det var tøffe tak, egentlig, altså. Jeg synes det. Men samtidig så fikk man en vekker på det der med å leve mens man lever. Og mens man kan. Og jeg har mange ganger tenkt på det, for han var så frisk og hadde bestilt seg en ny boble, og han hadde bestilt seg en tur til Berlin, og det var så mye han skulle gjøre, da. Han begynte på en måte å få igjen litt livsgnist etter tapet av kona si. Og det å ta med seg den arven videre litt godt, at han på en måte gikk bare ut av livet mens han levde så sterkt, da. Om jeg var en sky, skulle jeg hilse ned til verden. Av en sky, så skulle jeg ha laget dyr og ski og smile fjes. Om jeg var et tre, skulle jeg gitt ly for regnet. Om jeg var et tre, thank you.
vi har laget en spillefilm, så vi må bare ta bort litt, men ja. Det mye interessant. Mye interessant. Vi har så lyst til å klemme vertskapet, men det får vi jo ikke lov til, for det jo koronatid. Så vi må bare gjøre sånn, og så må vi si ha det bra. Ha det bra. Ha det. Takk for oss. Takk for oss.